Jeg heter søster Anne-Lise Strøm. Jeg tilhører den kontemplative grenen i Dominikanerordenen, som ble grunnlagt i 1206. Vi dominikanerinner har vært på Lunden i Oslo siden 1951, og jeg har vært nonne siden 1961. Jeg ble katolikk i 1957, og er hjertelig lykkelig i klosterlivet. Det er veldig rart for meg å være her, fordi i år er det 60 år siden jeg konverterte. Jeg ble opptatt i kirken av pastor Fischedick. Og jeg debuterte i denne salen her som revyskuespiller i Unge Norske Katolikker. Og mitt første innslag var å spille eksosrypa. Så det er jo liksom litt annerledes. I tillegg så fikk jeg i oppgave å holde ved like denne salen, så hver lørdag etter skoletid så vasket jeg denne salen. Og det fikk jeg 5 kroner for. Og det var mye penger den gangen. Så jeg har mange gode og mange varierte minner herfra. Pluss at det var et danselokale hvor UNKF hadde sine karnevalsfester. Og her var det veldig høyt under taket faktisk. Og disse 60 årene som katolikk har bare vært den eneste stor dans. Stort sett. Opprinnelig så ble jeg spurt om å snakke om Rosenkransen. Og da sa jeg, å ja, det kan jeg gjøre, for det har jeg allerede gjort. Både i Ås menighet og hos metodistene. Men så ble det litt forandring på titlen. Snakk om kirkens hjelp til et liv i bønn. Da ble jeg lettet, fordi det utvider litt tema. Og man kan ta det i en mye større sammenheng. Og senest sist søndag så var det en venn av meg, en prest i den norske kirke, som sa, vet du hva, vi lutheranere vi trenger å lære å strukturere vårt andagsliv. Og da tenkte jeg, ja, det er virkelig et stort behov. Så kirkens hjelp til et liv i bønn, fra bønnens verden, som Ole Hallesby sa. Jesus har oppfordret oss til å be uavlatelig. Og det dreier seg da om oppmerksomhet på Guds nærvær. Gud er her. For å sitere den hellige Augustin, for jo mer brennende lengsel bønnen springer ut av, desto sterkere er dens virkning. Uopphørlig skal vi hige etter å få det evige liv. Av ham som alene kan gi det, så langt Augustin. Dette ligger faktisk innskrevet i alle menneskers natur. Nemlig å henvende seg til en større virkelighet utenfor seg selv. Det er faktisk et helt menneskelig fenomen. Mennesket er overlatt helt til seg selv. Uten et større perspektiv utenfor seg selv, blir hjelpeløst, forlatt, uten retning. Vi går i stykker som mennesker hvis vi ikke kan tale til virkeligheten. Noe som vi kristne tror er Gud selv, uten hvem ingen virkelighet er. Så selv om tiltalen går til noe eller noen som ikke har fått form, så erkjenner mennesket uten å være bevisst om det, at den virkeligheten det retter sin tale til, det er faktisk Gud. Dette sier jeg fordi jeg personlig har det umulig å tenke seg et liv uten Gud. Forfatteren av boken The Cloud of Unknowing, oversatt til norsk under titelen Uvitenhetens sky, oversetteren sitter her i salen, tror jeg, og den ligger fremme der nede. Han skriver følgende i det 14. århundre. Det er dette du skal gjøre. Løft ditt hjerte til Herren med en mild kjærlighet som lengter etter ham for hans egen skyld og ikke for hans gaver. Fortsett inntil du kjenner glede i dette. Til å begynne med vil det virke som om du ikke kjenner noen ting, men kun et slags mørke rundt dine tanker, eller liksom en sky av uvitenhet.
Men lær å være hjemme i dette mørket. Hvis du ønsker i dette liv å få kjenne og se Gud som han i seg selv, er du nødt til å være innenfor dette mørket, innenfor denne sky. Vi kan ikke sette Gud i bås. Forfatteren bruker en negativ betegnelse på Gud, som flere andre mystikere for øvrig, for bare å nevne noen, Mester Eckhart, Johannes Tauler, Johannes av Korset. Vår store læremester i Dominikanerordenen, Thomas Aquinas. Jeg gikk løs på hans verk om Gud, med stor spenning, og oppdaget at han stort sett sier hvem Gud ikke er. For hvem kan egentlig si hvem han er? Og så trekker jeg da tråden videre fra Jan Schumacher, som sitter der bak i salen. Han holdt jo da et foredrag 27. september i år, her, om Augustin, hvor han snakket blant annet om menneskets dype lengsel etter Gud. Augustin sier, du har skapt oss for deg, og vårt hjerte urolig inntil det hviler i deg. Denne indre, dype, påtrengende lengselen, som driver oss til å synge med Davidssalmene, det tar jeg også en salme. Som hjorten lengter etter rennende vann, lengter min sjel etter deg, min Gud. En uendelig indre dragning etter mening og etter livets fylde, som vi alle har. Utrop til Gud er kanskje båret av et ikke erkjent håp, om en større mening som han selv en del av. Klostertradisjonen som jeg da kommer fra, eller lever i, vi setter veldig stor pris på stillheten. En stillhet som et renselsested, hvor tanker og sinn forvandles, renses. Gud i fokus. Samtalen med Gud i fokus. Østkirken taler om hesykia, den indre og ytre stillhet som fører til kontemplasjon. Kampen for å holde ut i denne stillheten, og som har ført til det Filokalia forteller om Jesusbønnen. Jeg skal ikke gå mer inn på den her. Men denne tradisjonen betyr at man bevarer den uavlatelige bønn, fokusert på Kristus, i en stillhet hvor man gir avkall på alt som kan forstyrre denne fordypningen i det åndelige liv. Og den gir oss å være konsentrert om det vakre, om det harmoniske. Jeg har en venn som heter Jon Vettelsen. Han filosof, ortodox. Og han har blant annet i sin introduksjon, i sin oversettelse av Mester Eckharts bok «Å bli den du er», så skriver han følgende. Du må overgi deg om du skal la deg bli, du må overgi deg om du skal la deg bli elsket og forvandlet i den guddommelige kjærlighet, og forvandlet i lys av den. Å bli den du er, som skapt og gjenfødt i Guds bilde. Vi skapt i Guds bilde. Vi gjenfødt i Guds bilde. Vi har Guds liv i oss. Aller i sjelens aller dypeste grunn Guds gnisten, som gjør oss levende i Kristus. Og vi skal se Gud til slutt, fordi vi blir ham lik. Kristin var inne på tidebønnene, og det det jeg vil si litt om nå. Fordi kirke, hittil har jeg altså ikke snakket om hvordan kirken strukturerer vår bønn. Men det faktisk en stor hjelp å ha bønnelivet strukturert. Og spesielt når man lever i fellesskap. Tidebønnene, de skriver seg fra de første kristne, som samlet seg til bestemte tider i tempelet. Jesus ba salmene, det vet vi. Han brukte salmene. Han ropte til sin far ved bruk av salmene. Min Gud, hvorfor har du forlatt meg? I dine hender overgir jeg min ånd.
Hele hans liv var gjennomtrengt av denne gamle salmetradisjonen. Og dette føres videre i tidebønnene som kirken da har strukturert som kirkens offentlige bønn. Det faktisk en tidebønnbok med alle de bønnetidene som klosterfolk, men også legfolk, skal bruke. Og det i tradisjon med de aller første kristne, som vi hører om i apostlenes gjerninger, om hvorledes de tok imot budskapet, ble døpt og samlet seg i tempelet for å be, synge salmer. Og de ba med de salmene som Jesus selv hadde brukt. Og egentlig så var det da Jesus selv som fortsatte sin bønn til Faderen gjennom de kristne som samlet seg i urkirken. Og som da, som det som toppet dette var jo selvfølgelig da eukaristien og brødsbrytelsen som sentrum i dette, i denne bønnetiden. De sang og priste Gud. Og tidebønnene helliger tiden. Det er kirkens bønn som er klosterfolkets viktigste beskjeftigelse og forpliktelse. Faktisk det eneste arbeidet vi er forpliktet til å gjøre, vi tjener ikke noe på det. Men vår jobb er å synge kirkens offentlige bønn. For hele kirken, for hele menneskeheten. Og den bønnen, den er der døgnet rundt. Og når vi tenker på at jorden går rundt, og at klokken går rundt, så bes det hele tiden. Altså Gud blir tilbedt, lovet, priset og takket. Og det blir, vi går i forbønn for menneskene hele tiden, døgnet rundt. Det er noe å hvile i, tenker jeg. For det er en faktor som bærer kirken og som bærer kirkens tro, som vi selv lever i, og det er vårt hjem. Og vi har del i denne bønnen, bare ved å være i kirken. Tidebønnene helliger kosmos, faktisk. Helliger livsrytmen. Helliger døgnrytmen. Jeg hadde mine barnesko som nonne i Lourdes, i byen Lourdes. Og det er jo da en, jeg holdt på å si, en bønneby. Der gjør man jo ikke et annet enn å be, faktisk. Og å selge suvenirer, men likevel. Og alle klosterordnene er representert der. Og den gangen, for 50 år siden, jeg har vært nonne i 56 år, trådte inn der for 56 år siden, og vi hadde da matutin om natten. Altså vi sto opp klokken ett og holdt på å fryse ihjel, for det var fryktelig kaldt. Og vi sang på latin, salmer og sanger, og leste lesninger fra skriften og fra kirkefedrene på latin, midt på natten. De andre ordnene gjorde det i tur og orden. Karmelittene begynte klokken 10. Klarissene sto opp og sang matutin klokken 12. Vi klokken 1. Så kom trappistene klokken 2. Så kom benediktinerne klokken 4. Så kom visitasjonssøstrene klokken 5. Og så gikk det på'n igjen. Og det gikk rundt hele døgnet. Og hver gang ringte kirkeklokkene. Kan dere tenke dere for en nådegave å leve i en sånn atmosfære? Det var et sånt privilegium at jeg har ikke ord for det. Og når vi selv ikke klarte å be, eller ikke orket å be, så ba vi likevel. Båret av de andres bønn, båret av de andres tro. Trappistordene, som noen av dere her kjenner, de er jo på Tautera og på Munkeby for eksempel. De hadde nettopp et generalkapittel i Assisi, og de ble tatt imot av pave Frans i Vatikanet. Og pave Frans, han oppfordret dem til og be uavlatelig. 25. september, altså for nøyaktig en måned siden i dag, så la paven vekt på ordenens forpliktelse til uavlatelig bønn. Ikke som en slags profesjonell plikt, men som folk som elsker å leve i bønn. Fordi de lidenskapelig søker Gud. Og da blir forpliktelsen rammen rundt bønnelivet som strukturerer og ivaretar. Det dreier seg ikke om å skofte en tidebønn. Det var en av mine bekjente som spurte en kartøysermunk, som jeg også kjenner, en norsk kartøysermunk. Hender det at du skofter tidebønnene? Han holdt på å besvime. Skofte tidebønnene? Hvem er det som kan skofte en tidebønn? Jeg tror neppe han husket ordet en gang. Men i hvert fall, det er vår plikt.
Og vi gjør det, og vi tropper opp, uansett om vi føler oss slitne eller opplagt, trette eller hva som helst. Vi kommer, det vår jobb i kirken. Når vi ikke gjør noe annet, så gjør vi i hvert fall det. Og da sier paven at denne tidebønnen skal ikke bare være en plikt, for det slik at det man gjør regelmessig og med rytme, det blir et indre liv. Det blir en indre trang. Det blir en indre sang, faktisk. Og det kommer igjen i den stille bønnen, i den private bønnen, så kommer disse antifonene tilbake, ikke sant? Alle disse skjønne antifonene som vi synger 100 ganger i uken, som du nevnte. Hele salmenes bok går vi igjennom i løpet av en uke. Og de har alle hver sin antifon, og de setter seg fast som en skuddbønn i dagens løp. Og paven sier at det som viktig når vi ber, det å be med kirken. At vi ber i fellesskap med hele kirken. Helt gjennomsyret av hele kirkens grunnleggende tro. Og at vår bønn da ikke bare vår personlige bønn. Det dreier seg om en personlig relasjon til Jesus. Det dreier seg om hele fellesskapets tro. Som Lars Roar Langslet sa. Når jeg dør, så blir jeg båret over terskelen av kirkens tro. Vi hviler i kirkens tro. Det vår styrke. Virkelig. Det hender jo faktisk at jeg også, det en liten digresjon, etter 56 år i kloster, så hender det at jeg sier til meg selv, men et evig liv? Jo eldre jeg blir, jo mer tenker jeg på det. Hvordan det egentlig? Så sier jeg, vel, du tror på et evig liv. Og så tenker jeg, hele kirken bærer oss inn i det evige liv. Kirkens tro bærer oss inn i det evige liv. Og det skal vi aldri glemme. Tilbake til paven, pave Frans. Han sier at vi må klare å beholde en likevekt mellom det personlige engasjementet i bønnelivet og kirkens bønn. Kirkens offentlige bønn. Og sentrum atter en gang for denne liturgien jo brødsbrytelsen, messen. Og det dagens høydepunkt. Så kom jeg da inn på det jeg opprinnelig ble spurt om, da, og det var rosenkransen. Og det ikke så lett for oss konvertitter å gå inn i denne rosenkransen. Spesielt med den plass som blir gitt til Maria. I middelalderen så var jo legfolket ofte analfabeter. De kunne ikke lese, og de kunne ikke forstå latin. Messen og tidebønnene var den gang på latin, det var også i min tid. Da jeg ble katolikk, så var alt på latin. Rosenkransen ble da legfolkets breviar. Og i klostrene pleide legbrødre og legsøstre som ikke var forpliktet til å be de store breviaret. Tidebønnboken, de ba rosenkransen. Og den fostret innlevelse og hengivelse til de kristne mysterier. Den går inn i selve hjertet av de kristne mysterier. Og den har en kateketisk virkning som en trosopplæring gjennom bønnen. Trosopplæring som ikke en akademisk opplæring, men som et liv i bønnen, i bønnelivet. Jeg nevnte allerede at jeg hadde mine barnesko i Lourdes. Og jeg kommer tilbake til det litt i forbindelse med rosenkransen. Men det jeg har lagt merke til at byen Lourdes har lagt veldig vekt på å forkynne evangeliet ved bruk av rosenkransen. Og at den nye biskopen Nicolas Bouvier, som har gjenopprettet Lourdes etter at det var stor oversvømmelse og masse ødeleggelser, så har han fornyet Lourdes, lagt vekt på stillhet og lagt vekt på en forkynnelse i forbindelse med denne rosenkransen. Og hva forkynner han da? Jo, hele Kristi liv, hele det kristne mysterium, frelsesmysteriet, fra begynnelsen og til oppstandelsen og det evige liv. Og dette tar vi inn mens vi ber. Det som et åndedrett, så går det inn i oss. Jeg skal sitere to kjente mystikere i den sammenhengen. Dere kjenner begge.
Den ene var den hellige Clara av Assisi. Hun skrev til sin søster den hellige Agnes av Prag. Og hun henviser til en konkret bønneform. Å betrakte Jesus, hans fattigdom, hans lidelse og kjærlighet, og følge ham, og la seg forme av ham som man betrakter. Se på ham som er blitt foraktet, og følge ham. Dette er i et nøtteskall hva rosenkransbønnen dreier seg om. Betrakte Jesus, hele hans liv, levde med ham og med hans mor Maria, inn i det evige liv. Og Dominikanerordenens Katarina Siena, som er blitt kirkelærer. Hun skrev 100 år senere. Faderen gjorde en bro av sin sønn, slik at vi igjen kunne komme i relasjon til ham. Broen, den korsfestede Kristus, er sannhetens vei, siden det er den eneste vei på hvilken Gud Faderens sannhet blir oppfylt, sier hun. Det er en bro mellom vår menneskelige natur og den guddommelige natur. Jesus er blitt menneske for at vi skulle få del i det guddommelige liv. Vi blir gjennom kjærlighetens tiltrekning dratt langs Kristusbroen mot vårt endelige mål, som er foreningen med Gud, skriver Katarina. Når det gjelder bruken av rosenkransen og historikken, så ser vi da at dette har vært praktisert, ikke bare av kristne for øvrig, den er jo praktisert også av muslimer, en form for bønnesnor. Det er tydelig at alle har behov for noe praktisk, konkret å holde i når de ber. Og vi er da så sjovinistiske at vi påstår at Sankt Dominikus mottok rosenkransen av Maria selv. Det er en legende. Men det er alltid en sannhet bak legenden. Kartøyserne påstår det samme, at det var de som mottok den. 300 år senere. Men det spiller ingen rolle. Fordi den har vært praktisert i alle disse århundrer. Og brukt så vel i kirken som i samfunnet. Pave Innocens den tredje hadde gitt Dominikus oppgaven å gjenoppbygge en kirke i forfall. Og i Frankrike herjet jo korstogene. Og Dominikus led fryktelig under denne voldelige måte å bekjempe kjetterier på. Dominikus var en troens forkjemper, og han bestemte seg for å kjempe med bønn. Ved å lytte til folk og ved å be. Og denne holdningen delte han med Frans av Assisi, de to var brødre. Og de var begge redskaper for fred. Så rosenkransen var på sett og vis fredens våpen. Maria formidlet Dominikus rosenkransbønnen, sier vi, som et helbredende middel for kropp og sjel. Spørsmålet er ikke å forsøke å bevise sannheten i denne legenden, som jeg sa, men faktum er at budskapet bak legenden førte til en virksom måte å be på. Noe som strukturerte ordenens bønneliv og knyttet våre brødre og søstre til Maria og til hverandre, og noe som har gått videre gjennom generasjoner og har knyttet familiene sammen i felles bønn. Dominikus arbeidet blant vranglærere, katarene, jeg skal ikke si så mye om dem, men de var i hvert fall gnostikere, og de hadde en holdning som splittet kroppen fra sjelen, kroppen var djevelens verk, og dere kan tenke dere konsekvensene av dette. Å fornekte sin kropp, eller å straffe den. Og disse menneskene ble syke på kropp og sjel. Og Sankt Dominikus gikk ut for å møte dem der de var, og for å helbrede dem ved å lære dem å be. Slik at denne bønnen ble en slags terapi, for å si det sånn. Hvis jeg våger å bruke det ordet. Men det å be uavlatelig, det er faktisk en terapi for sjel og for kropp. For en sunn sjel og en sunn kropp henger sammen. Og hvis sjelen er opptatt av å være forenet med Gud, så vil kroppen også følge etter. Kroppens del i bønnen er viktig.
så blir det da en livsstil å la disse perlene gli gjennom fingrene våre I det vi mediterer frelsesmysteriene. Det gjennomtrenger oss. Og dette har også slått sterk rot I de kontemplative ordnene. Det altså ikke bare en bønnemetode for folk som ikke kan lese eller skrive, eller for barn, eller I familiesammenhenger. Men eneboerne, kartøyserne, veldig glad I rosenkransen. De har også fått en rosenkrans I beltet. Og de som lever I absolutt avsondrethet fra verden og I stillhet, for dem denne bønnemetoden en hjelp til kontemplasjon av de kristne mysterier og et konkret uttrykk for den åndelige vei de skal gå. Det veldig viktig at man ikke går seg vill. At man ikke blir borte I fremmed tankegang. Det veldig viktig at man holder seg I bønnen innenfor de kristne mysterier. Det det som vår vei. Det det som vår tro for oss kristne. Og da rosenkransen en helt konkret hjelp til å samle tankene sine. Og til å la disse perlene gli gjennom fingrene. Og faktum at det gjennomtrenger sjelen, det gjennomtrenger kroppen. Det gjør noe med oss. Daglig. Og dette et bånd som binder oss sammen på tvers av tider, kulturer, språk og generasjoner. Jeg husker jeg har hatt masse skoleklasser innom Lunden kloster I årenes løp. Hundrevis, tusenvis av unger og unge mennesker, eldre mennesker også. Men det var en skoleklasse hvor jeg delte ut, jeg var så modig at jeg delte ut rosenkranser, en til hver av dem. De var 9 år. Og jeg tenkte, å hjelp, nå blir vel foreldrene sure. Dette ser de på som en sånn snik-katolisering. Og så gikk det 3-4 år, og på trygdekontoret på Veitvet så møtte jeg en dame som kom bort til meg og sa, «Søster, du ga min sønn en rosenkrans.» Og jeg tenkte, «Nå får jeg sikkert høre det.» Og så sa hun, «Han har hatt den under hodeputa siden. Jeg får ikke lov til å re opp sengen hans, han gjør det selv, for han så redd for at jeg skal ta bort den rosenkransen. Den betyr så mye for ham.» Og jeg tenkte, for han ble det virkelig noe å holde seg I. Og hvor mange mennesker dag og natt griper ikke fatt I den rosenkransen som skaper en ro I sjelen. En indre tillit, en indre ro, en indre overgivelse til Gud. Og det minst like effektivt som å telle søvn når man ikke får sove. og samtidig så fordyper det troen vår. Jeg kan også fortelle at jeg kommer tilbake til vetebrødsdagene I Lourdes, hvor jeg var I 2 år som novise, og der det jo millioner av mennesker som kommer igjennom hvert år. Og de synger og de ber høyt, som jeg sa. Og vi la oss tidlig, vi nonnene, for vi skulle jo opp om natten. Og jeg sovnet hver eneste kveld til sangen av trosbekjennelsen, på latin selvfølgelig. Og så kom Salve Regina, og så kom rosenkransen. Det var det jeg sovnet med hver eneste kveld. Og jeg sovnet. Og jeg tror det går gjennom vår sjel og vårt sinn. Like mye når vi sover som når vi våkne. Altså det bare viser hvordan ting gjør inntrykk på oss. Det helt utrolig. Hvis vi har sunget et eller annet, eller bedt noe, eller lest noe, så kommer det tilbake hele tiden. Og det å få trosbekjennelsen, jeg tror på en Gud og så videre, få det inn hver kveld når du sovner, det helt utrolig. Det setter seg I ryggmarken, og det forsvinner aldri mer. I våre konstitusjoner, I vår regel, og det gjelder både brødrene og oss, så står rosenkransen under kapitlet Indre bønn. Og det står i tillegg til alle tidebønnene vi ber, så skal vi ha en spesiell ærefrykt for rosenkransen. For det en spesiell form for kontemplasjon, hvor den salige jomfru dypt knyttet til sønnen. Og pave Paul den 6. I en apostolisk oppfordring I 1975, understreket dominikanerordenens trofasthet til denne bønnemetode gjennom århundreder. En metode som I og for seg blitt en forkynnelse. I det tredje århundre
sier pave Paul den sjette. Jeg skal si litt om Maria. Det blir kanskje litt langt dette her. Og når jeg først starter så. Fordi jeg tror det viktig å si litt om Maria I denne sammenhengen. Det som har holdt oss tilbake. Vi konvertitter har hatt problemer med å gå inn I devosjonen til Maria. Fordi vi har det I oss fra barnsben av. Og jeg husker du, Bernt, jeg møtte deg på MF en gang, og så sa du, jeg tror vi må utdype våre tanker om Jomfru Maria. Det husker jeg så godt. Det hadde jeg I bakhodet nå. Det faktisk andre tradisjoner som har brukt denne bønnesnormetoden. Men jeg har også lyst til å nevne Thésée. De fleste av dere kjenner til Thésée, ikke sant? Ja. Og en av de første grunnleggende av Thésée, han het Max Thurian. Han skrev en bok som ble helt revolusjonær innenfor den franske reformerte kirke. En annen ting at han senere ble katolikk. Men den boken var intitulert Marie, Mère de Dieu. Maria, Guds mor. Og vi var alle sjokkert over at en reformert fransk mann kunne skrive en bok om Maria. Og han sier I denne boken, han lurer på om ikke reformasjonens motvilje mot Marias syndfrihet og reaksjonen mot askese og klosterliv henger sammen. Den hellige stol og de anglikanske kirkesamfunn undertegnet sammen et dokument I 2004 under titlen ARCIC, Anglican Roman Catholic International Commission. Anglikanere og katolikker har faktisk en felles mariologi som har sitt utspring I evangeliet og henvisningene som berører henne helt tilbake til 1. Mosebok. Hun vår mor I troen, skriver Augustin. Og hun har vært en selvfølgelig del I det kristne fromhetsliv helt fra oldkirkens tid. Følger man kirkefedrene, klosterfedrene, kunstnerne og ikke minst konsilenes læresetninger, så det klart at Maria, Theotokos, Guds mor, med hele tiden. Jeg skal sitere kirkemøtet I Kalkedon. Veldig mange av dere vet jo alt dette allerede. Det var I 451. Sitat. I henhold til de hellige fedres doktrine lærer vi alle således enstemmig at vi bekjenner eneste og selvsamme sønn, vår Herre Jesus Kristus, som perfekt I sin guddom og perfekt I sin menneskenatur, som virkelig Gud og virkelig menneske. I de siste tider født for vår frelses skyld av Jomfru Maria, av samme substans som oss, I henhold til det menneskelige. Tenk på det. Jomfru Maria, Guds mor, Theotokos, gudfødersken, har gitt ham sin menneskenatur. Hele sin menneskenatur har frelseren fra henne. Således har Maria alltid hatt en sentral plass I frelsesverket. Og I den ortodoxe tradisjonen mariologien skrevet I form av ikoner. Å male ikoner å skrive teologi. Det en viktig del av vår felles tradisjon og tolkning av skriften. Det også en del av vår tradisjon og tolkning av skriften. Og når vi ser hvor gamle disse ikonene og hvor langt tilbake de går. Jeg oppdaget ganske nylig at det første bildet av Maria hugget inn I sten. Og det ville ikke gjette hvor. I Kina. Det fra år 50. Hvilket betyr at troen nådde veldig langt allerede da. Og Maria sto veldig sentralt I apostelgruppen. Uten at den kunne være guddommelig gjort, ikke sant? Det det man må holde klart for seg her. Fordi det Kristus som står I fokus. Det som vært dumt, eller som vært leit. Martin Luther skrev jo en skjønn bok om Maria, intitulert Magnificat. Han elsket Maria. Mot slutten av middelalderen så utviklet den skolastiske teologi seg I retning av å skille teologi fra spiritualitet.
Altså teologien kom på den ene siden, og spiritualiteten utviklet seg på den andre siden. Og det gjorde at spiritualiteten la mer vekt på den affektive og personlige erfaring. Ikke så mye den teologiske og den tradisjonelle, som den personlige, affektive erfaringen. Og da ble Maria mer og mer et mellomledd mellom Gud og den strenge dommeren. Ikke sant? Vi snakket i sted om denne adskillelsen mellom kroppen som ble oppfattet som syndig, og sjelen som skulle befris fra dette fengselet som var kroppen vår. Det var en helt total feil oppfatning av hva det vil si å være menneske skapt i Guds bilde. Og fordi Jesus selv hadde en kropp og var menneske som oss og lik oss i alt, unntatt i synden. Derfor var Maria syndfri, men det er et annet spørsmål. Skal ikke gå inn på det nå. Men saken er den at Maria fikk den store plassen i folkefromheten, fordi de var redde for å nærme seg Gud. De var redde for dommedag. Da skal det bli et foredrag her i katolsk grovbrød om dommedag og de siste tider. Det blir spennende. Men Maria var på en måte... Det er så mye lettere å gå til mamma, ikke sant? Og bli tatt vare på av et kvinnelig element. Men det Maria gjør, og det hennes oppgave jo var og er å tydeliggjøre Kristus. Jeg begynner å snakke litt lenge nå. Jeg hadde også flere tekster her, men jeg tror jeg skal hoppe over litt, for det blir litt langt. Men jeg har også sitert en del teologer fra 1700-tallet, og som skriver aldeles nydelig og overbevist om viktigheten av Marias plass i kirkens liv. Men hennes plass er å vise hen til Kristus. Der er, som Jesus sa da han hang på korset, hadde Johannes og Maria under korset, så sier han til Johannes, der er din mor. Og han sier til Maria, der er din sønn. Og på det tidspunkt, Johannes representerte jo kirken, og Maria er kirkens mor. Og i kirkens konsilets dekret om kirken, så er Maria ikke et kapittel for seg, men hun er integrert i dette dokumentet i siste kapittel som kirkens mor. Og vi alle er kirkens legeme. Vi er Kristus i kirken. Og det er en ting som er så utrolig stor, og det vil jeg si litt om nå, før jeg avslutter. For jeg vil gjerne si litt om hvordan man bruker rosenkransen også, for dem som ikke vet det. Etter 56 år i kloster så oppdager man stadig nye ting. I troen, i skriften, hos kirkefedrene, plutselig så oppdager man noe som man aldri har tenkt på før. 2. Korinterbrev 1:20 står det. For i ham har alle Guds løfter fått sitt ja. Derfor sier vi også til ham vårt amen, til Guds ære. Det evige ja, innenfor selve treenigheten. Guds sønn, ordet, logos, Jesus. Etter syndefallet, Gud er blitt menneske. Jesus sa, sønnen sa, ved den hellige ånd, i den hellige treenighet, her kommer jeg for å gjøre din vilje. Aldri har sønnen, Jesus, villet gjøre noe annet enn faderens vilje. Det var hans liv, fra all evighet av. Gud skapte verden av kjærlighet. Han frelste også verden av kjærlighet. Fordi denne frelsesakten drev Gud til det aller ytterste, som vi leser om i Filipperne 2. kapittel. Han ble menneske som vi. Han var Gud. Og han ble menneske som vi. Man kan forstå at muslimene er sjokkert. Hvordan er det mulig? Jeg satt på med en muslims drosjesjåfør en dag. Og så sier han, Allah har ingen familie. Det vil si, Allah er Allah, og det er som ikke snakker om en treende Gud. Så jeg tenkte, det er best å ikke diskutere. Man vet ikke hvor man ender hen. Og så sier han, ja, og alle de som ikke tror på Allah, men som tror at han har familie, altså treendigheten, de kommer ikke til himmelen. Nei vel. Så da jeg gikk ut av bilen, så sa jeg,
Da håper jeg at vi møtes i himlen da, sa jeg til ham. Så sa han, det vet alle alene, sa han. Ja, det har du sannelig rett i, sa jeg, det vet alle alene. Men jeg tenkte, endelig var vi enige før jeg gikk ut, og da trykket vi hverandre i hånden. Altså, prinsippen er en ting, men den konkrete praksis i troen er noe annet. Og under konsilet så erstattet vi Maria budskapsdag med titlen Herrens bebudelse. At vi legger vekt på at det er Jesus Kristus som blir menneske, først og fremst. Og når engelen på vegne av Gud ved den hellige ånd kommer til Maria og sier «Gled deg, Maria!» «Gled deg» står det på gresk, tror jeg. «Herren er med deg, og du skal bli Guds mor.» Tenk på det. Det skulle mindre til, altså, for å lure på hva i all verdens rike er dette for noe. Og egentlig det Maria gjør er å sette et stempel på Jesu eget ja. Det er Jesus Kristus som i all evighet har sagt ja til å bli menneske. Og her kommer denne kvinnen, og engelen sier til henne, du skal bli mor og føde en sønn. Og han skal kalles Jesus. Og Maria sier, men hvordan i all verden skal dette foregå? Og hva med stakkars Josef? Liksom. Det var en utrolig vanskelig situasjon, det var helt utenkelig. Men ingenting er umulig for Gud. Ingenting. Og hun stempler for så vidt den vilje som ordet sønnen har bøyd seg for i all evighet. Dette er et stort mysterium som bringer oss inn i den hellige treenighet. Det vil si at vi som er medlem av den universelle kirke, vi som er medlemmer av Kristi legeme som er kirken, vi er i treenigheten med Kristus. Og større kan det ikke få blitt. Og når vi en dag dør, så går vi inn i det livet i all evighet. Og det livet har vi begynt allerede nå. Og hver gang vi griper tak i rosenkransen, og starter med engelens budskap til Maria. Se, jeg er Herrens tjenerinne. Det skjer meg etter ditt ord. Og da går vi gjennom alle mysteriene i det nye testamentet. Det er 4 rosenkranser, og det er 5 ledd på hver rosenkrans. Det er de gledelige mysteriene om Jesu barndom. Les Benedikt den 16. bok om Jesu barndom. Den er helt fantastisk. Og så er det Jesu liv på jorden, lysets mysterium. Johannes Paul 2. Har tilføyd den meditasjonsrekken om Jesu liv på jorden. Og dere vil finne alle disse punktene i den katolske bønneboken. Stikk innom Sankt Olavs bokhandel, den ligger bak der forresten, til salgs. Der står det alt sammen. For dem som har lyst til å se konkret, hvordan ber rosenkransen. Men i alle fall, inn i det mysteriet, og så over i de herlighetsfulle mysteriene, og inn i himmelens herlighet i det evige liv. Den store hvite flokk, som vi skal feire førstkommende onsdag, om en uke vel. Alle helgens dag feirer vi på dagen. 1. november, i den katolske kirke. Jeg må si, som en luthersk biskop sa en gang, jeg likte det uttrykket, det var han, Per Arne Dahl. Han sa mot slutten, etter å ha snakket ganske lenge, så sa han, nå går jeg inn for landing. Og det varte enda en stund. Men altså, å gå inn for landing, det går jo an å prøve i hvert fall. Og da kom jeg tilbake til Lukas, som skriver i kapittel 11, En kvinne i folkemengden ropte til Jesus, «Salig er det mors liv som bar deg, og brystene som du diet.» Dette sa hun fordi Jesus var i stand til å drive ut onde ånder. Og Jesus svarte, «Si heller, salig er de som hører Guds ord, og tar vare på det.» Pave Frans har nå utlyst i en encyklika eller et brev, at han ønsker at all katolsk ungdom skal be rosenkransen daglig de kommende 3 år. Maria er deres forbilde, deres eksempel, og slik vil ordet bære frukt i menneskene og i verden. Overgivelse, se Herre, jeg er kommet for å gjøre din vilje. Da må jeg komme tilbake til Jesus.
avslutte med ham og ikke med Maria. Hvis dere leser evangeliet og ser hvor mange ganger han sier nettopp det, at han er vendt mot faderen, er på vei tilbake til faderen, at han ble menneske for vår skyld, gjennomgikk hele lidelseshistorien og tar oss med inn i oppstandelsen. Tenk på det. Og det er noe vi kan meditere og tenke på hver dag. Det blir en selvfølge, det blir sittende i ryggraden. Det forsvinner ikke. Og vi vet hvor vi skal, vi vet hva vi tror på. Og hvis det er problemer i troen, så er det som regel ikke Gud, det er noen vanskeligheter med. Det er som regel oss selv, det er et eller annet som er blokkert. Men i hvert fall, den driften som oppstår og som næres av den daglige rosenkransbønnen, og den har vi nå bedt hver dag, i hvert fall jeg, i de 56 årene jeg har vært i kloster. Det er en stor styrke, og det er en struktur. For det er veldig viktig at vi holder oss innenfor den kristne strukturen. At vi ikke havner ut på vidvidda med alt mulig. Det er så lett i dag, under all den påvirkning vi har av reklame, av. Det spiller en enorm rolle rent psykisk, alt det som kommer inn. Gjennom media, gjennom internett, gjennom store reklamer i byen. Jeg husker første gang, enda en digresjon. Første gang jeg gikk i byen etter å ha gått i kloster eller kommet hjem til Norge, så gikk jeg opp Karl Johan, og så fikk jeg se denne store, lysende reklamen om Freia sjokolade. Og jeg som gikk tilbake til stillheten, jeg tenkte ikke på noe annet enn Freia sjokolade. Det satt så fast. Og det samme gjelder mange andre ting. Plutselig så våkner jeg, og så synger jeg en sang. Tenker, hvorfor synger jeg den sangen? Og her forleden dag så var det søndagsskolesangen jeg våknet opp med. Og det er fordi den hadde jeg akkurat hørt, ikke sant, før jeg la meg på en eller annen måte. Og jeg tror at disse antifonene som vi bruker i tidebønnene også. Herren er mitt lys og min frelse, for hvem skal jeg frykte? Det er en antifon som kommer igjen og igjen og igjen, ikke sant? Og alle disse antifonene til alle disse 150 salmene har et ledd av tillit, hengivenhet, håp, glede, som bare kan forfriske hjertet, også i en tung dag. Det var det. Jeg skal nå ikke lære dere å be rosenkransen, selv om jeg hadde lagt opp til det, fordi nå er det for sent. Jeg har det med å snakke alt for lenge og komme alt for mange digresjoner. Men be rosenkransen, kjøp dere en rosenkrans, legg den i hvert fall under puten, slik at den er der. Og når det kommer vonde tanker eller vonde drømmer eller søvnløshet, grip tak i den rosenkransen, det er virkelig et redskap. Et redskap for fred. Og paven har jo også sagt, verden er inne i den tredje verdenskrig, sier han. Ikke fordi det direkte er krig, men fordi det ikke er fred. Og hva er det som skal skape fred? Jo, det er bønnen. Det er vår forpliktelse, eller vår... Han appellerer oss til å be, vi alle. Og når jeg snakker om pave Frans, så er han høyt elsket i alle kirkesamfunn i Norge i hvert fall. Så jeg tror at han er en helt i den norske kirke, blant annet. Alle refererer til Frans. De sier Frans, vi sier pave Frans. Men han appellerer virkelig til bønn som vår første og viktigste gjerning i dag for å skape fred i oss selv, med vår nærmeste, rundt oss og i verden generelt. Og Gud er stor. Gud har seiret over det onde. Vi har ingenting å frykte. Vi er på vei hjem.